Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på West Coast. Ja, som dere ser nå på under klokka våre der, så er vi på late summer. Det har da faktisk såpass mye å si at vi kan begynne med dyr. Faktisk bare til å innehave den neste episode uten. Beklager. Så det resulterer i at vi nå skal ikke drive med skog i dag. I dag så skal vi rett og slett klargjøre, vi skal bruke litt peng. Så det jeg først og fremst skal gjøre, jeg skal ta med meg jomdyren bortatt. Han har ingen behov for å stå her. Og så, etter det, så skal vi kjøpe inn gris. Så skal vi kjøpe fram til vi får høsta inn da. Så skal vi kjøpe grisemjøl, for nå er det så kort til vi faktisk kan... høst inn, så derfor så er det helt innenfor med litt grisemjøl deg i dag at den der. Så det går veldig bra. Så det vi skal gjøre med, vi skal ha en lastebil som har plan ifra før, og en henger som vi kan bruke. Fordi jeg synes det er greit også å bruke lastebil på akkurat dette der og der og der. Så det skal vi ordne. Skal vi se her. Her var det klart, så her er det bare å buse på. Så det vi da skal gjøre, at vi skal kjøpe den bilen og hengeren ned på butikken, hente det, få lest på grisemjøl. Jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å fylle, men jeg regner med at det kommer til å bli en del, for at jeg vil starte med en god andel gris med en gang. Jeg vil ikke starte med noe nå, og så øke andelen senere. Jeg vil bare pankrasj ha det på plass. For nå ser dere her, poteten, den begynner å bli så godt så ferdig. Jeg tror faktisk på neste innehavende episode, så kan vi ta poteten opp. Det resulterer i at vi må investere litt mer da med, for... oi. Vi må kjøpe maskin som kan ta poteten. Skurtresker, det har vi jo kjøpt, så det er ingen problem. Det har vi med bra klippebord og hele sulamitten. Så der er egentlig bare å fyre opp og dra med seg klippebord. Der kommer jo den lastebilen inn da. For da tenkte jeg da at det til å kite mellom, så vil jeg bruke lastebilen og ikke traktor. Det blir så mye bedre og ryddigere hvis man bruker lastebil kontra traktor da. Beklager, jeg er skikkelig gående i stemma om dagen. Jeg tror jeg har hatt litt for mye timer på recorden med konstant sitte og prate. Og da går det skikkelig utover stemmen min. Hun rakner helt i tider, det har de ikke hørt før. Og da må jeg sitte og rense henne konstant, og det, jeg kan tenke meg at det er sikkert plagsomt å sitte og høre på. Så jeg skal prøve å unngå at det blir så veldig mye kremting. Men da må du kan høre på litt rusten stemme til tider, men det går vel bra. Skal vi se. Det vi starter med først, tror jeg. Vi bare setter fra oss jomdyren her. Og så skal vi gå ned til grisaten, og så skal vi se litt på antall og priser før en kjøper lastebil og gjør det. Ja. Og så må vi jo, det er vel det vi må ha som får fylt vatten. Det er ikke langt å kjøre her da, det er derifra og dit, så. Jeg hadde ikke legge noen mil bak, se her. Skal vi se her. Beklager det, det der var en telefon jeg måtte svare. Så beklager det der at det ble et litt oppstopp her. Men nå driver jeg og suser på feil plass, det her jeg skulle være. Animal, det koster 750 per gris. Altså, dette er vel 7500 norske, tror jeg. For dette er vel pund. Skal vi se. Vi starter først med 100, og så ser vi hva prisen blir. Altså, vi skal ha mer enn 100, altså, men vi bare starter med 100 for å se prisen. Skal vi se. Det blir noe voldsomt med trykking, så de kan komme sikkert til å bli lei den museklikkingen i bakgrunnen der. Skal vi se her. Det med 100, det ble 90.000. Jeg vet ikke om jeg bare klemmer på meg. For jeg tror ikke jeg kan trykke enter på det der og der. Jo, jagge, det kan jeg. Mykje raskere.
Skal vi starte med, ja. Jeg tror vi starter med 200, fordi at vi må jo sjekke at vi faktisk får inn nok mat til deg. Det må vi ikke glemme. Confirm. Pinning. Yes. Hello, griser. Endelig, sier jeg. Så er du. Dette var trivelig å se at det faktisk var griser. Så bra. Oi. Skal ikke skjøre grisen i to med motorsag nå. Kjenne det i hvert fall. Da skal jeg komme meg ned på butikken. Denne her har jeg jo kjøpt. Denne her har ikke vært brukt. Den blir brukt nå, altså. Ta det helt med ro. New Hollanden skal ikke få så mye fremover nå. Han får mye oppgaver. Så dikkene som har skrevet veldig mye at jeg vil se New Holland, nå kjem de tiden at de kan få se den der. Men jeg skal fikse resten i offscreen, og så se oss nå om et sekund. Da har vi fått kjøft inn, vel med ting og tang. Så nå har jeg begynt, jeg har lest opp, jeg husker ikke hvor mange, men jeg tror det er like mange på andre siden, så det er vel allerede 6 jeg har lest opp i da. Men jeg kan tenke meg da at det er på antall 200 gris. Så blir dette her for langt nær nok. Men, nå er det jo strengt talt ikke da at vi skal overfore deg på dette her eller annet. Nå skal vi jo bare ha det som reservefôr frem til vi får høste inn, og det er da heldigvis ikke lenge til. Så derfor så gidder ikke jeg legge kjempestore planer med dette her. Det er bare midlertidigt, men grisen kjenner til å bli fornøyd uansett for at han får noe mat. Men produktiviteten vil jo ikke komme opp i hele taket på dette her da. Det er jo, som sagt, det er jo bare nødrasjon dette her, så det er ikke noe annet. Skal vi se. Nå husker ikke jeg hvor mange liter en slik er. Altså plana på lastebil. Men jeg regner med da at det er sikkert nok. Skal vi se. Busken kom i vegen, så ikke hvor jeg dreier meg her. Så da når vi taker disse tre, så vi reiser opp, og så sjekker vi ut hvor vi egentlig har i mengder. Er det med slik at jeg ser at det er liksom, oi, her skulle det være en god del mer. Da gjør vi om på det. Da reiser jeg ned, og så lesser jeg opp mer. Det skal jeg selvsagt ta offscreen. Slik at vi i hvert fall har det vi trenger. Jeg fikk spørsmål med, det glemte jeg. Det var mange som ville se den trøkken her oppe på sagbruket vårt. Det ville jeg egentlig jeg selv med, men problemet var det, jeg prøvde den. Og det, jeg synes det så corny ut, fordi at dette er en liten trøkk kontra den andre som har oppe på sagbruket vårt nå. Så med det der materialpakket utenpå denne her, så det veldig dumt ut. Så det er grunnen. Det er ikke det at jeg ikke hører på det kan, altså. Det er bare da at jeg testet ut, og jeg synes det så veldig dumt ut, for det ser fryktelig dumt ut når du har en liten trøkk som egentlig bare skal gå og løfte palla, slik som denne her gjør nå, slik små, lette, greie palla, i stedet for å gå og bære materialpakko, for hvis du tenker på realismebiten i det da, så altså materialpakko er jo, det er svære, det er ikke små, så handler det ikke å ha en trøkk som klarer å håndtere arbeidsoppgavene setter. Så det er ikke at jeg ikke hører på dykkene, og det er ikke at jeg synes at det var en dårlig idé. Det er kun det det står på. At jeg synes det så dumt ut. Skal vi se. Da er det siste på plass. Vi må jo uansett en tur til ned hit da. På grunn til at jeg må jo ha, som har muligheten til å gi deg vatten. For det tenkte jeg vil ha bak på lastebilen, først og sist. For jeg gidder ikke etter der å drive oss og suse 150 tura med den der tanken til å ha bak på traktor. Og den store, den bruker vi nå på Chillington. Så jeg ser ikke helt før med at vi teker en slags stor teite traktor nå. Altså, jeg vet, jeg har noe oppatt likt utstyr, men jeg prøver å i hvert fall ikke gjøre det oppatt alt for mange ganger da. Bare slik at det er i hvert fall oppe å ha gjort. Sånn, jeg som kvittet meg med tateren, var dumt gjort, vet du, selten for å kjøpe den i natt. Men det var jo på grunn til at jeg glemte til at denne manen ikke har AR. Hadde den hatt det, så hadde det ikke vært noe problem. Skal vi se her, da er det bare for oss å kjøre opp.
Skal vi se her. Ja, jeg tror jeg tek kjøreturen opp oppskolen, for at vi har ganske så mye mer vi skal ordne opp i dag, så da er det mye mer tjent for dikkene at jeg tek den kjøreturen her oppskolen. Dette har vært så lite det at det var jo faktisk ingenting. Så jeg tror faktisk jeg bare må reise ned på butikken, ja, altså. Og bare få fylt skikkelig opp, slik at jeg får gitt av en god venn med mat. Og det er litt med tanke på at vi skal slippe at det går for mye for fort nå i starten. Så jeg bare kjører ned, så når jeg har fått fylt opp, så kommer jeg inn på opptak da. Slik, nå har grisatten fått ganske betydelige mengder med mat, som hun har da, så det har klaret seg. Nå driver jeg å fylle opp hengeren. Det ble den slik der ekstra henger til. Men jeg tenkte det var helt innenfor å ha den på hengerdørkrok, fordi at hvis vi bruker den lastebilen her i annen stand, og grisen trenger vatten, han står i vassdrevet og leter etter vatten den der. Så har vi muligheten til å bare kunne hekte den bak på jungdyr. Ja, hvorfor i alle land og rike vil ikke den... Der kommer natt, ja. It's not accepted, hey. Må jeg kjøre enda lenger frem. Som de kan se, så er den ganske massiv, den der saken. Men hvorfor i alle land og rike vil jeg ikke ha vatten her? Der, nå, nesten over vatten. Det var bra. Da får de vatten. Jeg tror faktisk det kommer til å gå ganske store mengder til den tanken der, selv om den er såpass diger. Så er det noe med dette der at det er faktisk veldig mange gris som skal ha vatten med. 69%, ja. Jeg tenkte med det at det kom til å gå såpass. Men nå har de fått vatten, så da er det null problem. Skal vi se. Hvorfor i alle land og rike går den slik? Der kom den. Jeg måtte bare trykke meg ut av menyen på den. Så er det den hengeren der. Den kommer jo selvsagt til å bli stående og bli brukt her. Og lastebilen med den planen her på. For nå blir det innhøstning. Det kommer til å gå under her, altså. Oi, det var voldsomt. Det var nesten så jeg virkelig gjorde kula her. Sånn, og så skal vi salte over dit, slik. Så skal vi parkere lastebilen inn her. Jeg vet ikke, han ser sikkert på dette jeg gjorde med dette garasjeskuret her, at det ser ut som det blir trøngt. Men det er ikke det, altså jeg har prøvd å få den ut, og det gikk faktisk veldig bra. Så ingen problem hos som å ha et ruta for en forlet doningen. Sånn, da har vi fått gjort det med skuet. At vi dør av meg nå, så skal vi bare ta en liten titt ned på her. Men, ja, det var det med. Det kan jeg ikke glemme, jeg må faktisk få litt helm i dag. Så det spørs om jeg faktisk litt kaster meg i vegen med en annen lastebil, og så får vi være nede og hente meg helm. Han der, han står fast, han. For det kan ikke se slik ut som det gjør her nå. Så det skal jeg fikse opp i. Er det noe mer vi skulle hatt? Jeg tror faktisk vi har det meste nå. Ja, det tror jeg. Men jeg skal ta og fikse den... Jeg skal ta og fikse den helmen, og så skal vi få tatt i bruk New Hollanden med en eneste gang. Så da sees vi om et sekund. Sånn, da er vi her. Jeg har vært nede og hentet helmen med, så da har vi det i orden. Jeg har ikke lest det enda, det er en ganske god grunn til akkurat det, og det er på grunn til at jeg vil ikke ha så fryktelig flame drops inne på gården her. For hvis jeg hadde taket oss her nå, så vet jeg at jeg hadde fått en forrykende mengde med flame drops. Så derfor så tenkte jeg da at det er greit, jeg bare leser til nå, leser opp i det jeg skal ha, og så får vi bare ta en avgjørelse på hvor vi skal legge disse buntaten hen på en annen begivenhet. For det er så dumt, og så i hvert fall vondt med når den får så mye flame drops. For nå har vi veldig mye her. Vi må huske på alt vi faktisk har sett opp her, så er det ikke lite, altså. Så derfor så ble det slik nå. Enkelt, greit, første gangen, så får vi bare ta resten seia. Så skal vi se her.
kassetoren bare får stå der. Så er det inn i New Hollanden. Den som vi sa til dikkene som har ventet på at denne her skulle bli brukt. Så nå er det. Han blir brukt, sånn. Skal vi se. Strå not accepted her. Må jeg kjøre inn for å gi deg strå? Tror. Det får vi finne ut, Ola. Jeg har jo ikke spilt her enda, så jeg har faktisk ikke peiling. Ja, jeg får ta surfen opp bort nå da, så får vi kjøre inn, og så får vi se. Håper at ikke grisen stikker da. Nei. Hva er det for noe tull da? Må jeg inn i selve grisehuset da? Og må du passe deg grisefar, så ikke kjører deg her. Dette var rart. Dette har jeg faktisk aldri vært borte før. Du som har gjort dette, du sitter sikkert og ha-ha-ha, tenker du nå. Jeg skal bare finne ut over det. Strå ville deg til en eller annen merkelig grunn nesten ikke ha. Så, men det er da helt greit det. Jeg griner ikke over det, for da har jeg faktisk ei. Og gjøkk den opp der, ja, på grunn av den der isekontrollen. Da har jeg faktisk, så jeg klarer meg en god stund fremover. Så da, det er helt innenfor. Veldig, veldig bra. Skal vi se. Nå lurer jeg litt på, hvor skal vi bare parkere dette her midlertidig? Og det tror jeg faktisk blir inne her. Jeg vet, dette er ikke jordet våres, men det skal bli jordet våres. Så får vi bare få sett det under intervjuet. Hvorfor i alle land skal jeg ikke få lov til å komme inn der? Må jeg kanskje kjøre rett inn? For da setter vi bare av tengeren. Jeg løser ikke ut disse rundballaten, slik at det faktisk blir et problem når det gjelder flames per second mine. For jeg har ikke lyst til det å få så fryktelig lukt på det. Det kan faktisk hende at jeg kommer til å bare gjemme deg her, slik at når vi skal fylle til grisaten, så er det her med take-top. Veldig enkelt, veldig greit. Men nå har vi i hvert fall da fått gitt deg det deg trenger. Vi skal forresten bare se på deg prisaten på det jordet der med en gang, for hvis det er overkommelig pris, så kjøper vi det nå med en gang. Skal vi se her. 66.000, ja, vi kjøper det. Nå er det vårt. Nå står rundballaten på våres jordet. Så da kan jeg ikke si noe. Nå er jeg litt usikker på. Jeg skal ta og se. Jeg tror ikke det er så veldig mye mer borte her vi har å gjøre nå. I dag. Jeg skal ta en liten overblikk på hvor vi har til jobb, og så jeg tror kanskje vi må legge på litt mer timmer og slik borte på sagbruket, så jeg skal ta og sjekke ut litt. Sånn, nå var jeg kjapt ned om her, jeg bare fikk rydde opp, for det trengtes. Det trenger mer mat på neste episode, men denne vesle hunderen klarte ikke dra den. Han ble bare stående og spinnet den, så jeg ble litt forbauset på akkurat det. Men da vet vi da at vi må en snøktur ned hit med en litt større traktor på neste episode, og bare få gønna inn litt mat til deg. Nå er det slik at det eneste oppgavet vi har hatt nå, frem til dagens ende, holdt jeg på å si, det er å fylle på timmer og diverse bort på sagbruket. Så jeg skal få sprunge dit, jeg. Det er en grei stubbe å springe dette her, så jeg tror kanskje jeg skal ta det offscreen og ikke onscreen, så sjås vi når jeg har kommet fram. Sånn, da er vi her. Jeg begynte, og nå husker jeg så innelig vært hvorfor jeg ville ha slike lunestabler, altså. For det er noe forferdelig svinarbeid, dette der å ta alt dette timmeret som ligger på bakken. Du kan være heldig at det går veldig bra, men så kan du være uheldig slik som jeg var nå, og at du klemmer til. Og så når du har klemt til, så skjer det som helst ikke skal skje. Og det er det at timmeret ditt, det reiser hun i velt. Og så må du drive og leite det frem at, og ja, det er ikke noe særlig moro. Så derfor så jeg ser frem til at vi skal få en løsning inn her, altså. For det, da blir alt så veldig mye enklere. Det er jo grunnen til hvorfor lastebilen og hengeren ikke er tømt med.
Jeg gidder jo ikke tømme dette der nå når jeg vet at det er litt småproblem. Vi får heller ta og tømme det når problemet ikke er vedvarende lenger. Skal vi se her. Nå er det fullt, ja. Da ble det slik cirka ei full timmerklo dette da. Men vi kan ta oss og rydde opp litt ramme opp her. Det vi får med oss i kloa nå, det kan vi ta med til dette som er at her. Trenger ikke ligge og slenge. Skal vi se. Men det var faktisk ganske fornuftig å gjøre det slik. Men nå ville ikke det være med nå, når jeg skulle vise frem at det egentlig ikke var så dumt. Skal vi se. Nei, kom her da. Kanskje vi får det med oss der. Ja, så der. Den der er ganske lur når man bruker den kloa slik som vi gjorde der nå. Nå fikk vi jo med oss et skikkelig lass nå da. Dette er faktisk det beste lasset jeg har hatt i den kloa der, så jeg må begynte. Men det er helt greit. Alt kan ikke være like bra hvor gang. Så tror jeg, jeg vet ikke, jeg har ikke sjekket ut enda, men regnet med at vi må flytte på noen woodchips. Jeg skal ta og sjekke ut der jeg får kjørt meg frem her. Skal vi se. Det kan vi like slett gjøre, for det er ikke lenge før enn den skriker om at den er tom. Så da skal vi ta det med, så har vi faktisk vært veldig, veldig produktiv i dag. Da har vi fått gjort mye. Vi har fått hentet gris, vi har fått fôret gris, vi har fått gitt en helm, vi har gitt vatten, vi har kjøpt utstyr. Ja, dette har vært faktisk en av de mer produktive episoder uten å være på lenge, da. Det har vært bra, med like produktivitet. Nå har det liksom kommet til det hen i episoden, at vi faktisk må ende i serien, da. At vi faktisk må være produktive, skal det være nok å hente ut av dette her. Så vi får bare håpe på at vi klarer å holde like god skyss fremover, at vi klarer å holde oppe produktiviteten. Jeg synes det er veldig morosamt å spille inn episoden når man vet at det faktisk blir lastet opp av episoder som har vært produktiv og givende. For da vet jeg da at du slipper oss å sitte og se deg alene, for det... Det er jo ikke noe positivt å bare sitte og se ei og ei oppgave, og så bruke 30 minutter på ei oppgave, det er liksom ikke så moro. Men nå har vi jo gjort stygg mange oppgaver da, på 30 minutter. Vi har jo faktisk ikke brukt 30 minutter en gang enn du eller. Der var den full. Og da var det tomt. Det ble ei skuffe da da. Ja, ja, det er helt innenfor. Jeg så på da at de hadde jo nesten 10% da, faktisk, med brennstoff. Så det var ikke slik det er veldig krise, men jeg synes det er greit å bare ha gjort det. Så slipp vi å drive og romstere med dette der når vi egentlig ikke har tid til det. Så der nå har det en god haug. Her er det, vi begynner å få mange materialpakker, og det er jo faktisk ikke telt en gang. Vi skal parkere bare hjulasteren, og så skal vi telle over og se hvor mange vi faktisk har. Jeg tror vi begynner å bli en del, altså. Skal vi se her. Tolv? Ja, det var bra. Nå lurer de kanskje sikkert på, for det var tomt borte der. Men nå er jeg bare hit og hentet manen i sted. Så bare leste jeg fort og galt over, fordi det var ikke vits å ta det åndskring, tenkte jeg. Vi trenger ikke ta den materialflyttingen slik kjempe mye hver gang. Nå har vi hatt cirka 5 minutter. Jeg lurer på om det er 5 minutter, om vi skal ta deg bort i skogen. Vi må ha litt rande med skrudde opp der, så det kan være greit å utnytte deg 5 minutter, for da kjører vi litt rande masse, og så blir vi ferdige med ting borte dermed. Sånn, da er vi inn dasmasse i. Jeg tenkte det var greit å bare fortsette bruken på han borti her. Den andre blir jo ikke brukt så mye, det er kun når vi skal gjødsle. Og det, på serien så blir det ikke så mye, fordi at nå har vi ikke så mye tid til over, så at vi kan starte opp at så veldig mye mer produksjon til diverse ting når høsten er over. Så det må vi ha i bakhugget. Her har vi, som vi skal få unna. Beklager dette med stemmen min, altså.
Jeg skal gi inn mye IFA, så kanskje det blir bedre. Er det ikke det som er så voldsomt bra for stemmer som er slitte? Skal vi se her. Ja da. Jeg liker denne der kloa der. I hvert fall på bruken på denne Ferguson. Jeg vet ikke om det har noe å si med traktortypa, men det ble faktisk veldig lett å drive på det her. Jeg likte det veldig flott. Traktoren er oversiktlig og god. Lett å kjøre, lett å bruke. Så dette her må være den beste Ferguson-modden som er laget på lengre tid. Det er min personlige mening i hvert fall. Og så er det jo etter, jeg liker jo veldig godt den serien der Thomas E da. Jeg synes det er fine. Selv om det ikke er noe slikt veldig spesielt design, så synes jeg det er fint design på det LL. Oppynta, så ser det ikke ut som romskip i fronten. For mye av sånne nye traktoratene i dag gjør det, altså. Jeg synes i hvert fall det at det ser ut som noe romskip. Det er lys i alle vinkler og alle steder. Altså, jeg synes lys er fint, det, men ikke slik det er når det ser ut som traktoren din har fått lyset levert fra Tesla, liksom. Det er for det tar seg til deg som har Tesla. Skal vi se. Sånn, det har jo vært med kvitt den. Det er kjekt dette her med at vi tar kvistingen om en gang når vi driver og flytter unna. For jeg fortalte dette at hvis du bruker den autoload-funksjonen, og du ikke har kvistet deg ordentlig, så du får ikke tatt opp med den autoload-funksjonen. For hvis det er noen torker som sliter, i hvert fall her på denne mappen her, så er det at den som ikke vil få på autoload, den har kvister. For det var noe gale med, enda ikke noe gale, men det bøgger seg ut, disse busskuten, hvis du bruker den høyeste maskinen, og så blir det bare problem. Og da har jeg mange buskvar som har bugget seg over og ut, og så får ikke jeg gjort noe med deg. Det som er problemet med deg er at de legger seg på siden på klippeaggregatet, på en klippesaken da. På aggregatet i hvert fall, på skogsmaskinen. Og så teken da bare pitt litt av kvistaten. Ikke noe bra i det hele taket. Og ikke kapper noe i lengde, så du må kappe opp i lengde med motorsag, og da er det lurt å gjøre slik som jeg har merket å gjøre her. Sette lastebilen, en kode du må bruke med autoload ved siden av, og så kapper jeg med motorsaga, fordi at da vet jeg at hvis ikke lengden går oppi, så er det på grunn til at den er for lang. Skal vi se. For alt jeg vet, så kan det hende jeg selger dette her som rent timmer med da. Det er jo ikke nødvendig å kjøre alt ned på sagbruket. At vi kjøper oss en litt større timmerhenger, som vi kan få lest over på, og så kjører vi rett på salgspunktene det, så er vi kvitte kanskje. Jeg tror det er bedre, mye bedre alternativ. Skal vi se, der var det mer. Sånn. Nå er de kvitte. Mer på denne der med, ser du, den som ligger der. Men bortsett ifra det, at det er noe busko som bøgger seg ut, så er det fryktelig morosamt å drive på med skogsdrift her på West Coast. Altså, jeg har nikosa mye oppi her. Flott plass å drive skog. Veldig realistisk plass til å drive skog på, ikke minst. Og så er det liksom bare generellheten at du har andre busko, da. Hadde de fungert så det skulle, så hadde dette vært knallmoro. Men han kan jo ikke få i poser og sekk, da. Skal vi se her. Sånn. Det er kjekt det, så fort gjort av kvister. Skulle det like fort gjort i virkeligheten. Ja, det er bare mye effektiv skogsdrift. Jeg må passe på at jeg ikke overgår tiden min noe særlig her i dag, for jeg har vært flink til å overdra med noen minutter hele tiden her. Jeg prøver å unngå det, på grunn til at det blir veldig dumt. Jeg har sagt det flere ganger at det er kun på Big Budden det er greit å dra det over litt. For det er bare en gang i veka, men her som er tre ganger i veka, så er det greit at det er tida for helse slik som hun skal. Oi, her er det busket den der ikke er helt kompis med, for den der begynte å bøgge ut. Skal vi se om ikke tida har brukt hit en test? Ja, her er det faktisk som vi kan avslutte våres dag i dag. Men det gjør ingenting, altså, fordi at jaggu denne episoden her har vært fryktelig bra. Nå har vi kommet langt. Så jeg liker denne episoden her veldig bra.
Den er alltid vært veldig fornøyd når ting går som det skal, slik. Sånn, det var ikke utvendig trigger på denne her. Så da håper du med vært like fornøyd med dagens episode. Nå er det jo lørdagen i dag. I morgen da kommer Søndagsmods første episode som er redigert med det nye redigeringsprogrammet, så jeg håper dere kan se frem til det. Det gjør jeg. Følg med godt på episoder. Det er mer nytt som kommer. Så følg godt med, så dere kan følge med på episoder fra start til stopp. Så da tror jeg bare sier det slik at frem til neste gang så sier jeg takk for i dag, og så sjås vi da. Ha det bra!